ett land som är frälst och fritt och icke sin frihet och borde. Let him look to Norway. Utproduktion vill lösa alla problem. Hipp, hipp, hipp. Hurra! Norge registreres i dag som en av verdens 10 rikeste nasjoner. Vi vill oss ett land som är mitt och ditt. Jävla bakis. Och detta vårt land heter Norge. Vi som har suttit länge på Grini. Och jag satt där i 1155 dagar. Vi jämmer isär på minner om vänner, om troskap, om mod. Vi kom från Svolvärede, från Nord-Norge, vi kom från Jären. Han vant värdier på Grini, för vi upplevde hvordan de bästa norrmän var. Mai 1945. Krigen er over. De gode har beseiret de onde. Å være norsk betyr ikke det samme som før. Nasjonens nye selvbilde skal følge oss helt over i et nytt 100 år. Skriver i dag 1952. Det er lenge siden krigen. Kampårene fra 1940 til 1945, hjemmefrontens epoke, ligger liksom langt tilbake i tiden. Vi har forandret oss. Vi er tynnere i håret. Vi er tyngre i kroppen. Vi så yngre og sprekere ut, og vi var liksom litt friere også. Den gangen da vi var med i hjemmefronten enn vi er nå. Den tyske krigsmaskinen inntar et Norge som ikke er forberedt på krig. I løpet av få dager har krigens ondskap tatt bolig innenfor våre grenser. De 5 lange årene har begynt. Reiskommissær Terboven og ENS fører Vidkun Quisling kommer til Akershus. Den värste skammen skulle våra egna landsmän påföra oss. National Samling och förer Vidkun Quisling hade sina egna tankar om hur de gode norrmän skulle vara. Därför trenger det norska folket en sträng skolemäster som kan lära det national disciplin. Och så de unga skulle formas av den nya lära. Jenten har en ansvarsfull gärning föran sig. De ska vara med och forma andra människor nettopp i den åldern där stoffet är lättast mottaglig för intryck. Utdannelsen er allsidig, med både praktiske og teoretiske fag, sang, gymnastikk og folkevise danser. Vi har advart før, og når advarsen nå blir gjentatt, er dette inntrengende henstillinger fra kvinner og menn i Norge, som gjerne vil at de lettsindige og tankeløse skal vite hvor sterk forakt det er, som omgir alle som svikter. Gode nordmenn gikk ikke på restaurant med tyskere, og slåss i hvert fall ikke for dem. 7000 frivillige nordmenn kjempet mot russerne på Østfronten. En mindre krig utspant seg her hjemme.
Et begrenset antal norske motstandsfolk sto for etterretning og sabotasje. Oppgaven var naturligvis interessant. Ja, til dels var det jo morsom. Om det går an å bruke et slikt uttrykk om så vonde ting. Jeg reiste for eksempel et par ganger til England og tilbake. Reiste en rekke ganger til Sverige. Æren og berømmelsen tilfalt ikke de som sto for Norges kanskje viktigste krigsinnsats. Den norske handelsflåten spilte en uvurderlig rolle i de allierte forsyningslinjene over Atlanteren. Nesten 4000 norske sjøfolk døde i konvoifart. De overlevende skulle vente lenge på både lønn og medaljer. Nord-Norge blir hardt rammet av krigen. Noe av det siste de tyske okkupantene gjør er å sette Finnmark i flammer. Kirkenes, первый город Норвегии, освобожденный Красной армией. Норвежцы снова могут поднять здесь свой государственный флаг. Красная армия принесла им свободу. Vi fri, det fred. Vi jubler ut i den gryende vår. Alle de lengster og håp hver norsk kvinne og mann har båret i sitt hjerte. Undertrykkelsens endeløse år forbi. Det i disse maidagene at vi nordmenn enes om hvem vi og hvem vi skal være i fremtiden. Det lille landet i nord kjempet og kom ut på englenes side. Og derfor kan freden og seieren feires over hele det gjenfødte Norge. Universitetets rektor, professor Didrik Arup Seip, ved det hjem fra fangenskap i Tyskland. Byen vakrere enn da jeg reiste fra den. Vi ser jo ikke en tysker her. Men hva det russene har foretro? Det ansiktet likte vi ikke. Det sikkert nok. Og så demonstrerte de hvordan de ville ha behandlet den høye herre hvis han var kommet i russens hender. Det var ikke vanskelig å skille mellom de onde og de gode. En fulltrenet, sammensveiset her av alle de staute, kraftige menn og kvinner som i livet som innsats dannet kjernen i det norske folks ukulige motstand mot undertrykkelse og diktatur. Gutta fra skauen, hvis minnet alltid vil være omstrålet av eventyrets glans. Underlig mange gutter kom ut fra skauen i 1945. Var de motstandsfolk alle sammen? Uansett kunne de være med å jage tyskerne ut av landet. Og slik gikk det med herrefolket. Våre venner fra 1. Airborne Division er ute på en liten razzia i en av de store samlingsleirene for tyske krigsfanger. Og da hjelper det lite å mukke, selv om man har aldri så mange ordner på brystet. Er ikke frydefullt å se igjen disse bildene? Dette er Rinnan, bøddelen, sadisten, lederen av den uhyggeligste terrorbande Gestapo har hatt som sine håndtanger i Norge. Og her har vi en del av de torturredskaper som har vært flittigst benyttet av Rinnan og hans folk. Alle var de litt som Rinnan. Frontkjempere, NS-folk, sympatisører. De frie nordmenn kunne slippe løs sin rettferdige harme, og det gjorde de så det monnet. 92 000 ble tiltalt i det norske landssvikeroppgjøret. 46 000 ble dømt. Dikterhøvdingen Knut Hamsuns tilknytning til nazismen var problematisk. Løsningen ble å erklære ham sinnssyk. Ingen slipper unna. De nok ikke så kjekke nå lenger. Se på disse engang så brautende frontkjemperne som Svartemaja nettopp har hentet og brakt hit til samlingssentralen på nummer 19.